Da får jeg la han Egon være i fred, og jeg kan ikke fly som en strikkball rundt omkring her. Det er det heiteste vi er her, du finner på noe til, vi må ha tak etter glitteret. Ja, hvis dere skal gå, skal jeg jammen ta med dere han der, altså. Han kan ikke være han her når Frelsesarmeen kommer for å hente sengene. Bæsjen! Ja, Knut Andersen. På nesten tradisjonelt vis så ble den norske filmsesongen åpnet for en måneds tid siden med Olsenbandens siste bedrifter. Den hadde du ansvaret for. Det er den sjette filmen i rekken. Kan du fortelle meg, hvorfor tror du Olsenbanden har hatt slikt et tak på både norsk og dansk publikum? Ja, hva skal man svare på det da? Dette med komedier er jo alltid populært. Og her starter vi da opp med en komedie med kjente og sterkt etablerte skuespillere, som spiller en konstellasjon av tre vidt forskjellige typer. Den kloke, den dumme og den dumdristige. Altså, ut fra denne konstellasjonen av tre typer morsomme menn, så kan det skapes mye moro. Og det er det vi har gjort i disse seks filmene som Teamfilm har laget om Olsenbanden, og hvor jeg har altså hatt, som du sier, ansvaret for den siste. Det er relativt bevisstløs underholdning, er det ikke det? Må det være så bevisstløst? Bevares vel. Jeg ser ikke slik, overhodet ikke. Hvorfor skulle det være bevisstløst at man laver harmløs underholdning som mennesker kan komme og se på? Jeg mener vi forsøker å gjøre vår jobb på en skikkelig måte. Folk kommer til kinoen og morer seg. Og jeg har den aller beste samvittighet for det. Absolutt.